I Norge har vi en heldekkende helse- og omsorgstjeneste. Det vil si at hvis du bor i landet, så får du helsetjenester og du får omsorgstjenester på høyt nivå. Det er en universell gode. Det er dine behov som avgjør, ikke din betalingsevne, og ikke hvor du bor. I denne gode helse- og omsorgstjenesten vår så har vi kunnet rekruttere godt. Vi har stort sett fått søkere der vi har behov, men akkurat nå så ser vi jo at det begynner å skorte litt på tilgang av helsearbeidere. Det vi har snakket om er jo at det blir flere eldre. Det er jo en positiv nyhet, vi lever lenger. Det som vi nesten ikke har snakket om, eller i hvert fall snakket mye mindre om, det er at vi blir ikke flere i arbeidsfør alder. Frem til nå, helt siden svartedauden, så har vi blitt flere og flere i arbeidsfør alder. Da har vi kunnet rekruttere til ulike deler av samfunnet sine arbeidsoppgaver, og det har vært en politisk drive i å skaffe arbeid til alle. Det som skjer nå er at fremover så blir det ikke flere i arbeidsfør alder. Det betyr at selv om vi får en større etterspørsel etter helse- og omsorgstjenester ved at det blir flere eldre, så har vi ikke flere å hente fra enn vi har i dag. Det betyr at utfordringen fremover blir å klare å skaffe folk. Og når det er sånn at vi mangler arbeidskraft, så er det viktig at vi bruker den arbeidskraften vi har tilgjengelig på en optimal måte. Vi tenker at det første vi må få til er jo å gi alle fulle stillinger der hvor vi har mulighet til det. Og så må vi skaffe en kompetanse som er riktig, ikke nødvendigvis veldig høy til oppgaver som andre utdanningsgrupper kan bidra med minst like godt. Så vi må tilpasse arbeidstilbudet og arbeidsbehovet på en helt annen måte enn vi har gjort og gjør i dag. I Norge har vi en helsetjeneste hvor vi for eksempel har mange leger og mange sykepleiere per innbygger. Når vi i helsepersonellkommisjonen ser fremover, så ser vi at vi kanskje burde ligne mer på andre land, der man har mange flere med fagbrev som gjør en kjempegod oppgave til det de er utdannet til. Og det å bygge nedenfra har vi hatt som et gjennomgående tema hos oss. Vi må passe på at vi henter arbeidstakere fra det brede folk, og at vi bruker dem til det de er kompetent til. Det er en annen måte å tenke på enn vi så langt har gjort i norsk helse- og omsorgstjeneste. Helsepersonellkommisjonen har en rekke tiltak som vi mener kan bidra til å hjelpe kommuner, sykehjem, hjemmebasert tjeneste på en god måte. Det ene er at vi tror det er lurt å skaffe folk hel stilling. Selv om det på kort sikt kan virke vanskelig å gi dem godt arbeid i ukedagene for eksempel, så er det en verdi for å holde på folk og for å gi folk en akseptabel karrierevei. Så mener vi at man skal bygge nedenfra. Helsefagarbeiderutdanningen er den mest desentrale utdanningen vi har i landet. Den bør vi utnytte, de bør vi gi tilbud til. Hjelp dem med praksisplasser, sørg for at de trives og gi dem en karrierevei. Helsefagarbeiderne kan i dag i veldig liten grad se frem til å utvikle seg gjennom arbeidslivet i å få spesialoppgaver. Det bør vi gjøre, sånn at de trives med å være helsefagarbeider og kan for eksempel bli IKT-ansvarlig eller diettansvarlig i teamet sitt. Så har vi innført et begrep som vi kaller hus og hytte. Det betyr at du kan godt ha en hovedstilling, for eksempel på sykehjemmet, og så kan du ha en bistilling eller delvis være i hjemmebasert omsorg eller i en poliklinikk eller et eller annet sånt, sånn at vi kan få til dette med å gi meningsfullt arbeid der vi trenger det, både i helg og i ukedagene. For det ser en del som et hovedproblem, å få dekket opp helgene og likevel ikke ha overkapasitet i uken. Hvis vi skal få dette til å fungere godt, og det har jeg stor tro på at vi kan, så må arbeidsgiverne, de to ulike arbeidsgiverne, sammen med den som har denne kombinerte stillingen, snakke godt sammen, sånn at ikke den som sitter der blir lille Per i midten og må løpe litt mer til begge de to, men at man får en god helhet. For hus og hytte brukt mellom for eksempel sykehjem og hjemmebasert omsorg vil bedre kulturen, det vil bedre kvaliteten, det bedre arbeidsmiljøet, og det blir veldig inspirerende å finne ut hvordan kan vi få ting bedre til. Og så ser vi litt på organisering, vi ser på bruk av digitale tjenester. Det er mye å hente på effektivisering og på bruk av moderne IKT. Men vi syns at det er veldig viktig å tenke seg moderne IKT-bruk som noe som skal spare arbeidskraft, ikke bare i høyere kvalitet og likevel trenge flere folk. Vi kan utvikle teknologi som sparer arbeidskraft. Tenk deg at i samfunnet fremover så går vi kanskje fra å være et produksjonssamfunn der arbeidskraften produserer ting, til å bli at arbeidskraften bruker vi der hvor den menneskelige relasjonen er viktig.
Det gjelder selvfølgelig helse og omsorg, selv om det er mye der vi også kan automatisere, så bør vi automatisere alt vi kan. Men vi bør også automatisere i alle andre sektorer, sånn at vi kan få større del av arbeidsstokken inn der hvor den mellommenneskelige kontakt er viktig. Helse og omsorg, utdanning og kulturliv, for eksempel. Nå har vi akkurat vært gjennom en kommunevalgkamp. Da var temaet på en del steder, det var hvordan kan vi skaffe boliger som du og jeg kan bo i når vi er unge og har barn og trenger stor plass. Men når vi blir litt eldre, så kunne vi ha en leilighet, og kanskje en leilighet i nærheten av andre, sånn at vi kan samle servicetilbud, og jeg kan gå ut av leiligheten min og få et fellesskap. For det som er helt åpenbart viktig er at jo eldre vi blir, jo viktigere er det at vi har en aktivitet, at vi har en sammenheng vi kan treffe folk i, og at vi har et eller annet som gir oss mening. Det er en god forbindelse, da får vi et bedre liv som eldre. Og hvis du og jeg kan vente med å bruke helse- og omsorgspersonell et halvår, så har vi gjort en kjempeinnsats for at de vi trenger får den hjelpen de skal ha.